Fra Life in Pieces skal vi til håndball-eventyret i Sverige. Norge forbereder seg i dette øyeblikk på kveldens tøffe motstandere. Vi møter Kroatia med avkast 8:45 i kveld. Vi setter straks over til studio som snakker mer om det og ser frem til avkast mellom Romania og Russland om bare en halvtime.